Nei, jeg vet. Hvis det der sånn frosk, hvis du sleiker på, så blir det jo... Ja. Det yes. Er det mulig å bry seg mindre enn det greia der, ikke sant? Han liker å flytte opp bildet. Han er tam, altså. Han var lam, altså. Spiller ikke du engang? Han er veldig modig kvar. Oh shit, den hunden var svær. Jeg liker den kvar og biter deg fingeren, altså. Jeg liker den kvar og biter deg fingeren. Vi tar tag. Det här.